den her, så skal ikke jeg fiske med kajakkart. Da kan du få takt. Det er hele storkveite på oss, Øyvind. Ja, dæven! Det her tror jeg er storkveite. Du ser på det her. Det er rått. Oi! Oi. Det her er noe jeg kan klare å få opp. Det her skal vi få opp. Den er stor, den her, skjønner du. Ja, da er det catch and release på kveite på rundt 40 kilo, Ingvar. Gratulerer! Ja. Takk du. Så, gå da. Svim av vegen nå. Der svøm hun. Der svøm hun. Joho! Fin dag. Ja, det var fin dag.